Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom. I denne filmen så skal jeg vise deg hvordan du bruker PrimVario Creative Tool, eller PrimPressen, til å sette inn niter. Jeg er usikker på uttalen, niter eller nitter. Hva sier du? Det står med to t'er på boksen. Jeg har altså niter. Jeg bare fortsetter å si niter, jeg. Jeg har niter i 7,5 og 9 mm. Og til det så finnes det eget verktøy. Det kommer i en egen boks. Og i tillegg så må jeg bruke den lille boksen som fulgte med pressen. Jeg fikk den. Og jeg skal altså lage hull på 3 mm. Så vi begynner med det. Da gjør jeg som jeg gjorde sist. Jeg setter inn nede den runde, og spissen skal inn oppe. Og jeg trykker med takk. Jeg har igjen stabilisert stoffet mitt. Det går jo lett så bare det. Sånn. Da har jeg hull. Der. Så tar jeg ut delene mine. Legger de på plass i boksen sin. Jeg vil ikke at noe av dette skal forsvinne. Sånn. Og så skal jeg frem med verktøyet for nitene. Jeg har nå valgt 9 mm snitter. Og da har vi to deler til det. Vi har en her. De ser jo ganske like ut. Jeg mistenker at de også er det. Men den ene på baksiden har en sånn liten tapp. Den skal festes opp i verktøyet. Den andre, den er bare hul, den skal vi bare la stå nede. Hvis du nå skal ha veldig mye stoff inn i niten din, da kan du regulere trykket sånn at du ikke skviser niten helt flat og stoffet blir snurpet sammen. Så det kan du vurdere selv. Nå skal jo jeg bare ha det i dette bomullstoffet, så jeg gjør ikke noe, men hvis du skal gjøre den justeringen, så skrur du på denne skruen, og det kan du gjøre flere ganger med å teste. Så begynn heller med for mye enn for lite. Så tar jeg niten min og trykker gjennom stoffet. Jeg setter den nedi. Jeg setter den inni her, sånn at den sitter på plass og ikke flytter seg. Da tror jeg må sette det ned. Sånn. Nå sitter den nedi. Og så tar jeg den delen som skal på toppen og trykker på plass. Det kommer et lite klikk. Sånn. For nå er de posisjonert i forhold til hverandre sånn at de står rett. Og når jeg da setter den under her, så holder jeg på den. Og så får jeg den til å treffe midt i der. Så kan jeg presse de sammen. Sånn. Og da sitter den helt perfekt på begge sider. Og hvis du nå har litt tjukkere stoff, det er jo ikke vanlig å sette denne i bare et bomullstoff, så justerer du høyden på denne skruen, sånn at ikke du får stoffet til å snurpe seg sammen. Jeg anbefaler på det sterkeste at du med en gang setter delene tilbake i boksen sin, og boksen på en plass hvor du har det samme med bruksanvisningen, så er du klar. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Så ses vi igjen til ny film neste søndag. Ha det bra!